Utbyggingen av fornybar kraft og nettanlegg medfører naturinngrep. Og dette påvirker områder og verdier som betyr mye for både mennesker og dyr. Green Investment Group er en av aktørene som bygger vindkraft på land i Norge. Han som skal dele sine erfaringer med oss, en representant for selskapet i byggefasen av prosjektene. Han også daglig leder for vindparkene i Tysvær og Buheie. Tidligere har han jobbet i Statkraft Offshore Wind og har lang fartstid som prosjektleder innen fornybar energi og elektrisk infrastruktur. Ta godt imot Leon Notkevich. Takk skal du ha. Jo, takk. Og igjen gratulerer med dagen. Det er jo en stor ære selvfølgelig å få lov til å gi skurkene i bransjen et ansikt. Det er noe litt sånn mystisk og sexy ved det. Jeg står i en sånn grå dress. Jeg skal prøve å ta dette her litt ned på jorden. Vi har hørt veldig mye om den historiske omstillingen som kraftsystemet er inne i, og de behovene vi ser fremover. Og vi har jo i ferd med å lagt bak oss en historisk utbygging av vindkraft på landet også i Norge. Nå skal vi si litt om hvordan det har vært å stå i stormen da, og skal levere på disse visjonene og de målene som vi setter oss som nasjon. Så jeg skal si litt om byggingen av Tysvær vindpark og Buheie vindpark som vi har holdt på med i et par års tid, og som er i ferd med å ferdigstilles. Tysvær vindpark ligger i Tysvær kommune på Høglandet, og Buheie ligger i Kvinesdal og Sirdal kommuner i Agder. Cirka 47 og 80 megawatt hver seg. Du kan si litt av bakgrunnen for Tysvær er jo det at det er et prosjekt som har hatt konsesjon i mange år. Det er jo en av utfordringene som har blitt snakket om, at når det går så lang tid fra du får konsesjon til det faktisk bygges, og det har vært inne mange forskjellige eier, da. Noen av de kanskje mindre til stedeværende lokalt. Det gjør at du overtar et prosjekt med mye historikk. I tillegg så var jo Tysvær kommune, det er jo, må vel lov å si, positiv til prosjektet i utgangspunktet, men så skiftet det kommunestyret, og det kommer nye folk inn. Og så skiftet det, kan du si, den på en måte nasjonale politikken rundt vindkraft før vi kom inn. Og stod der klar med gravmaskinen, og da var det litt utfordring. Men jeg skal si litt om hvordan vi har opplevd det, og hvordan vi egentlig har jobbet for å prøve å møte de bekymringene som folk har. Buheie, litt data her. Litt annet prosjekt. Det har ikke hatt konsesjon så lenge. Der møtte vi en administrasjon og kommune som var mer positiv. Og det er et prosjekt som ligger i et område med mindre bebyggelse. Så det har vært et helt annet type prosjekt, der vi har klart å få mye mer involvering lokalt, og det har gjort at man har klart å finne enda bedre løsninger, kanskje. Byggefasen har vært sånn at vi startet i april-mai i fjor, egentlig med begge prosjektene har gått sånn nordlunde i parallell. Først så startet vi da med arbeid med adkomstvei for å gjøre klar for transport. Linjebyggingen kommer i gang, og så går det over til å begynne å jobbe med internveier, fundament og oppstillingsplasser. Det skjedde i fjor sommer, og har pågått egentlig frem til våren i år. Og så kom turbinene til kai her i sensommeren, og vi har holdt på nå i et par måneder å installere turbiner. Siste turbinen ble installert for et par dager siden på Buheie, og vi har tre turbiner igjen da på Tysvær, så det har gått egentlig nok så bra etter plan. Men vi har hatt noen utfordringer som gjør at vi er litt forsinket, men det ser ut som det skal gå nok så greit. Og så har vi hatt et mål om å få i drift satt disse anleggene til innen konsesjonsfristen som blir satt her til 31.12. i år. Det var jo nok så viktig med disse prosjektene for lokalt næringsliv.
spesielt for bygg- og anleggsbransjen. Så det var veldig godt å få se at de fikk endelig konsesjon og fikk lov til å starte. Og da kvilet det jo et ekstra ansvar på oss som utbygger å passe på at det skjer på en så skånsom måte som mulig. Både for miljø og kulturinteresser, naturinteresser og lokalbefolkning. Så vi har jo hatt noen, kan du si, normale utfordringer, og noen litt mer ekstraordinære. Det å bygge i komplekst terreng er jo kjent stoff fra før. Du har litt begrensede muligheter for tilpasninger, som jeg skal komme inn på. Behovet for å ivareta sårbare arter i byggefasen. Jeg skal si litt om hvordan det har vært å bruke, kan du si, det regelverket og de retningslinjene som ligger der. Og så er det forholdet til andre sektorlovverk. Altså, du har jo konsesjoner til energiloven, men så kommer det inn en del ekstra ting i tillegg som du må ha kontroll på. Så har vi fått dette med digital pakkenett som nytt tema. Der har vi etablert noen ekstra sendestasjoner og sånt for å unngå at du forstyrrer TV-signal. Noen av de ekstraordinære utfordringene vi har hatt i fjor i år, det var jo covid-19. Det har jo gjort at du må være ekstra påpasselig med tiltakene på byggeplasser at ikke du, for å hindre smittespredning. Men også det med innreiserestriksjoner som har gjort at det har vært utfordring å få folk inn i landet. Da er det spesielt turbinmontasje og den type ting. Alt det andre kan vi kjøpe lokalt, det har vi gjort. Og så er det den konsesjonsfristen som vi nevnte, som ble satt, som var litt, ja, kanskje litt kunstig oppfattet fra bransjens side, men det var behov for å få ryddet opp og få røyket ut hvilke prosjekter som har livets rett. Så det tror jeg var viktig, men det har gitt den ketchup-effekten som ble nevnt her tidligere i dag, som også har kanskje hatt noen uheldige virkninger med at det skjer veldig mye på en gang, og da mobiliserer jo det også en slags motstand. Det har vært mye myter, egentlig gamle myter og nye myter, som har gjort det utfordrende å møte folk på bakken. Vi får jo, det er jo ikke bare negativ omtale og negativ tilbakemelding. Vi får veldig mye gode tilbakemeldinger også fra folk som kommer og som er interessert i det vi holder på med, og som bruker veiene i parken til å gå tur, sykle og løpe. Og det synes vi er veldig bra. Og de har mange gode spørsmål som vi prøver å svare på etter beste evne. Og vi ser jo det at det er behov for en slags folkeopplysning. Fordi at det blir jo litt sånn, det er litt frykten for det ukjente som rår, det merker vi. Men det er jo på en måte vår oppgave å prøve å informere på best mulig måte. Men det er utfordring når du står og skal bygge og klarer å bruke nok tid på det. Jeg tror det var Harald Dirdal som fortalte meg en gang at det å utvikle vindkraft, det krever sånn ca. 100 kopper kaffe per megawatt. Og det tror jeg er riktig, men i byggefasen så må du bruke omtrent dobbelt det da, per megawatt. Så du skal ha en sterk mage for å tåle det. Men det å prøve å illustrere med det, poenget det er jo at du må sette ned med folk, og du må møte dem der de er, og møte dem med respekt, og lytte på de bekymringene de har, og så må du prøve å forklare etter beste evne. Så må du må jo være oppmerksom på at den rollen du har, det er ikke sikkert at det du sier blir tatt for god fisk med det første. Ja, vi har jo hatt medieoppslag om at det har vært så stor motstand og sånn. Vi kjenner oss ikke helt igjen i det. Jeg synes det har gått egentlig ganske bra. Vi har selvfølgelig hatt besøk fra Motvind og andre, men jeg synes vi har klart å holde en god dialog med dem. Vi respekterer selvfølgelig deres behov for å markere motstand. Men jeg synes det har egentlig gått veldig bra. Det har jo vært mye omkamper og rettssaker og sånn, så du føler at du må hele tiden forsvare konsesjon og tillatelsen din. Det er jo oppleves som krevende og mye støy, da, kan du si. Men det har blitt en del av virkeligheten, og noe som man må forholde seg til. Så håper jeg kanskje at det blir mindre av det etter hvert. Ja, jeg var inne på det med hvordan vi jobber. Vi har jo egentlig møtt lokalt så har vi møtt en veldig profesjonell administrasjon som forholder seg til at vi har konsesjon. De også får mange bekymringsmeldinger fra publikum, og de har behov for å svare ut det.
Og der har vi egentlig, synes jeg, klart veldig godt å samarbeide om det, og da får du de gode løsningene også, med tanke på hvordan veien skal ligge i terrenget, hvordan du kan egentlig gjøre små tilpasninger for å sørge for å få et produkt til slutt som vi kan være stolt av. Så det har jeg lyst til å berømme da. Det har ikke vært bare negativt. Veldig viktig med tett samarbeid med grunnerne og vertskommunen, som sagt. Vi har hatt noen, altså sånn som vi har jobbet med miljøsiden i disse prosjektene, så oppdager du ting underveis. Og så kan du si, ja, hvorfor ble ikke det oppdaget under konsekvensutredningen? Det er et veldig godt poeng. Som utbygger så er det veldig kjedelig å finne ting underveis, fordi at du har ikke så store muligheter for å justere på veitraseer og sånt. Du har en ganske egentlig fastsatt plan som du må forholde til. Men vi har noe som heter ytre inngripsgrense som du får lov til å jobbe innenfor. Da. Gjerne kanskje en 20 meter på hver side. Og det har gått, men det har vært litt tight enkelte ganger. Her har vi innkjøringen til parken, så oppdager vi noe som heter skogfredløs. Da. En liten blomst som vi fikk lyst til å ta vare på. Og da la vi veien egentlig ganske godt til siden, så langt som vi kunne. Det var en kostbar affære, men vi fikk det til, og det var vi fornøyde med. Så har du også noe som heter en styving, altså en styveask. Og det er at du kutter ned et tre, så du får sånne spirer som kommer opp. Og det drev man på mye med før i tida, og så brukte man disse skuddene da, til å mate dyrene med. Og det er jo et på en måte en historikk bak bruk av området som vi ønsker å ta vare på. Og det gjorde at vi måtte da gjøre noen tilpasninger der for å komme oss forbi uten å ta bort de trærne. Vi oppdager også et kulturmiljø på Buhei, der veien opprinnelig skulle gå. Og det ønsker vi da selvfølgelig å bevare, så vi søkte om å få lov til å legge veien på utsiden av det, og fikk nei. Og det var vi litt overrasket over. Da viste det seg at det var et lokalt fylkesutvalg som ønsket å markere et poeng. Og da blir det litt utfordring, fordi at du står der med gravmaskinen og sånn, og egentlig har lyst til å gjøre det som er riktig. Vi fikk til slutt lov fra Riksantikvaren til å bygge veien rundt, og nå har vi tatt vare på det kulturmiljøet. Men det er litt sånn varsku da, altså, det er ikke sikkert at det alltid er så lurt å la alle beslutninger tas lokalt. Jeg skal si litt om landskapsvirkninger og naturtyper. Det gjøres veldig mye godt arbeid, spesielt vil jeg si hos entreprenører, som har blitt veldig flinke etter hvert, til å gjøre de tilpasningene og etterlate seg et fotavtrykk som er så lite som mulig. Og spesielt med dette med istandsetting og revegetering og rydde opp, så at du på en måte får knauser og sånt som gir et naturlig landskapspreg. Og det kunne man sikkert ha gjort bedre i forarbeidet. Så det er litt sånn tilbakemelding til konsesjonsprosessen som kommer. Jeg jobber en god del med ivaretakelse av kantvegetasjon og ivaretakelse av myr, som også har vært et hett tema. Og ja, nå ser jeg tiden går litt ut, så jeg skal ikke gå for langt inn på det. En del av de veilederne og retningslinjene som foreligger i dag har et tydelig behov for å pusses litt på. Så det siste poenget jeg skal forlate dere med før dere får se en video, er at her er kunnskapen til stede hos entreprenører, hos konsulenter, hos utbyggere. Hvis det går for lang tid nå, før vi liksom kommer i gang igjen, så er den kunnskapen ferskvare som forvitrer og blir borte, forsvinner til andre sektorer. Så det er bare litt sånn formandes der på slutten. Nå skal dere få se en liten video fra Tysvær Vindpark fra byggingen. Og så sier jeg takk for meg.